Leksjon 1. Tilpasning til endring. Jeg er ikke sikker ennå på den nye policyen, men kanskje vi kan gå til en lokal butikk og se hva de har. Det høres ut som en god plan. Det er alltid nyttig å sjekke ut de tilgjengelige alternativene. Ja. Å få et førstehåndsblikk kan hjelpe oss å tilpasse oss bedre til eventuelle endringer. Absolutt. I tillegg kan vi samle tilbakemeldinger fra andre som kan bli berørt. Nøyaktig. Det er viktig å forstå ulike perspektiver når vi navigerer i dette. Ja. Innsamling av meninger kan føre til mer informerte beslutninger fremover. Jeg er enig. La oss lage en liste over hva vi må se etter mens vi er der. Flott idé. Det vil sikre at vi dekker alle våre baser under vårt besøk. Jeg gleder meg til å se hvilke løsninger vi kan komme frem til sammen. Leksjon 2. Skolepøser. Er du klar over at for de fleste studenter er det ingen undervisning i månedene juli og august? Ja, det har jeg hørt. Det er en fin pause for studenter å slappe av og lade opp. Absolutt. Det er også vanlig at noen skoler ikke har undervisning i mai og juni. Det gir mening. Det gir lærerne tid til å forberede seg til neste studieår. Ja. Det er viktig å ha den tiden til å omgruppere og planlegge for fremtidige leksjoner. Definitivt. Studentene kan bruke denne tiden til å drive med hobbyer eller sommerjobber. Sikkert. Det er en flott mulighet for personlig vekst utenfor klasserommet. Ja. Jeg elsker hvordan sommerferier kan gi så verdifulle opplevelser. Jeg er enig. Det er en avgjørende tid for både elever og lærere å reflektere, oppdatere. Leksjon 3. Skape et beroligende rom. Hva vil du inkludere i ditt beroligende rom? Jeg vil begynne med beroligende farger som myke blåtoner og grønne farger for å skape en fredelig atmosfære. Det høres deilig ut. Farger kan ha en så betydelig innvirkning på humøret vårt. Ja, det gjør det virkelig. Jeg vil også legge til noen komfortable puter og et koselig teppe. Flott idé. Komfort er nøkkelen til å skape et avslappende miljø. Absolutt. Jeg tror å inkludere planter vil også bidra til å bringe liv inn i rommet. Ja. Planter kan forbedre luftkvaliteten og gi et preg av natur innendørs. Nøyaktig. Jeg vil også inkludere noen beroligende dufter, som lavendel eller kamille. Det er en fantastisk tanke. Duft kan forbedre avslappning og skape en beroligende atmosfære. Leksjon 4. Hjemmetillegg. Jeg er sikker på at det vil være et fantastisk tillegg til boarealet ditt. Takk. Jeg tror virkelig det vil forbedre den generelle følelsen av rommet. Ja. Å legge til et nytt stykke kan endre hele atmosfæren i et rom. Nøyaktig. Jeg ønsker å skape et koselig og innbydende miljø for alle. Det er et flott mål. Komfort og stil kan gå hånd i hånd. Absolutt. Jeg er spent på å se hvordan det hele henger sammen når alt er på plass. Jeg gleder meg til å hjelpe deg med å sette den opp. Det skal bli moro å se forvandlingen. Ja, det vil det. Jeg tror det vil virkelig gjøre en forskjell i hvordan rommet føles.
Sikkert. La oss gjøre det til et poeng og nyte prosessen mens vi dekorerer. Leksjon 5. Uventede eventyr. Skjedde det noe uventet under eventyret ditt? Vel, jeg møtte en sjelden fugleart som jeg aldri hadde sett før. Det høres spennende ut. Å oppdage nytt dyreliv er alltid spennende. Det var det virkelig. Jeg kunne ikke tro lykken min, og jeg klarte å ta noen flotte bilder. Wow! Hva slags fugl var det? Det var en vakker blåhegre, og den sto bare majestetisk ved vannet. Det må ha vært et syn å se. Blå hegre er slike elegante skapninger. Ja, det er de. Det ga et uventet høydepunkt til turen min. Jeg elsker når eventyr fører til slike spontane øyeblikk. Leksjon 6. Innkjøp av dagligvarer. Jeg trenger å få i meg litt frukt og grønnsaker til uken. Hva kjøpte du under din siste handletur? Jeg plukket opp noen epler, bananer og mye grønt. Fint valg. Ferske råvarer er alltid en god idé til måltider. Ja. Jeg elsker å lage salater med friske grønnsaker. Det høres deilig ut. Jeg kjøper vanligvis en rekke for å holde måltidene mine interessante. Nøyaktig. Variasjon er nøkkelen til å nyte sunn mat. La oss planlegge en tur til matinnkjøp sammen snart. Jeg ville elske det. Det blir morsomt å utforske nye oppskrifter og ingredienser. Leksjon 7. Å feire frihet. Jeg gleder meg for de som lever sine egne frie liv og beundrer deres mot og motstandskraft. Jeg er helt enig. Det krever enorm styrke å forfølge frihet og autentisitet. Ja, og nå sitter jeg alene i det stille og reflekterer over disse tankene. Det er forståelig. Noen ganger kan ensomhet føre til dyp innsikt. Absolutt. Det er øyeblikk som disse som minner meg om viktigheten av personlig vekst. Ja. Å omfavne reisene våre kan inspirere andre til å gjøre det samme. Jeg håper å kanalisere disse følelsene til positive handlinger fremover. Det er en fantastisk tankegang. La oss fortsette å støtte og løfte hverandre. Jeg ville elske det. Sammen kan vi gjøre en forskjell i livene våre og i andres liv. Leksjon 8. Glutenfrie alternativer. Er det noen alternativer for glutenfrie måltider? Absolutt. Vi har en rekke retter som passer til glutenfrie dietter. Det er flott å høre. Jeg kjenner mange mennesker som trenger disse alternativene. Ja. Det er viktig å imøtekomme ulike kostholdsbegrensninger. Jeg setter pris på at restauranter blir mer inkluderende med menyene sine. Ja, det viser at de bryr seg om kundenes helse og preferanser. Jeg er nysgjerrig på hvilke glutenfrie alternativer du anbefaler. Vi har deilig glutenfri pasta og en rekke friske salater. Det høres fantastisk ut. Jeg kan ikke vente med å prøve dem. Leksjon 9. Utforske Paris. Jeg vurderer å utforske gatene i Paris neste gang. Den har stått på listen min i evigheter. Det høres fantastisk ut. Paris er en vakker by fylt med kultur og historie.
Ja. Jeg gleder meg til å se Eiffeltårnet og spasere langs Seinen. Absolutt. Arkitekturen og kunsten i Paris er fantastisk. Sikkert. Jeg er også spent på å prøve autentisk fransk mat mens jeg er der. Ja. Matscenen er utrolig, fra bakverk til gourmetretter. Jeg er enig. Det blir et kulinarisk eventyr så vel som et sightseeing. Definitivt. La oss lage en liste over steder du må se og mat du må prøve før du drar. Flott idé. Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden min i Lisets by. Leksjon 10. Planlegg før du bygger. Jeg har tenkt på å starte et nytt prosjekt hjemme, men jeg innser at jeg må måle plassen nøye først. Det er et smart trekk, å planlegge designet på forhånd kan spare deg for mye hodepine senere. Absolutt. Hvis jeg ikke måler riktig, kan det hende jeg ender opp med møbler som ikke passer i det hele tatt. Ja, og forestill deg hvor frustrerende det ville være å omorganisere alt etterpå. Høyre. I tillegg vil det å ha en klar layout i tankene hjelpe meg med å visualisere hvordan plassen vil se ut når den er ferdig. Akkurat, og det lar deg gjøre justeringer før du i det hele tatt løfter en hammer. Jeg bør også vurdere flyten i rommet. Hvordan folk vil bevege seg rundt i rommet er avgjørende. Definitivt. Et godt planlagt design ser ikke bare bra ut, men er også funksjonelt. Jeg gleder meg til å komme i gang med dette prosjektet. Med nøye planlegging vet jeg at det kommer til å gå bra. Leksjon 11. Lys opp smart. Jeg hørte at bruk av energieffektive lyspærer virkelig kan gjøre en forskjell for å redusere strømregningen. Absolutt. De bruker mye mindre energi enn tradisjonelle pærer og varer også mye lenger. Det er en vinn-vinn-situasjon. Jeg bør definitivt bytte til dem når jeg kan. Du vil merke forskjellen ikke bare i regningene dine, men også i lyskvaliteten. Virkelig? Hvordan så? Vel, de gir et klarere, mer naturlig lys som kan forbedre stemningen i ethvert rom. Det høres tiltalende ut. Jeg vil at hjemmet mitt skal føles varmt og innbydende. Dessuten er det bra for miljøet, så du har en positiv innvirkning også. Det virker som en enkel endring som kan føre til betydelige fordeler. Leksjon 12. Bla gjennom og oppdag. Har du noen gang utforsket et nettsted og klikket på elementer for å få mer informasjon? Ja, det er en så praktisk måte å lære om produkter og tjenester før du tar en beslutning. Nøyaktig. I tillegg elsker jeg hvordan du ofte kan finne kundeanmeldelser der på siden. Disse vurderingene kan virkelig hjelpe med å avgjøre om noe er verdt å kjøpe. Og hvis du har spørsmål, tilbyr noen nettsteder direkte kommunikasjonsmuligheter med kundeservice. Det er sant. Det er flott å ha den støtten til fingerspissene når du trenger den. Jeg setter pris på å kunne klikke på forskjellige varer for å sammenligne funksjoner og priser enkelt. Det gjør handleopplevelsen så mye mer effektiv og hyggelig. Jeg føler meg alltid tryggere på å kjøpe når jeg har all nødvendig informasjon. Leksjon 13. Hold deg aktiv. Jeg beundrer hvordan du holder deg sunn og i form. Det inspirerer meg virkelig til å være mer aktiv. Takk. Jeg prøver å trene regelmessig,
Det gjør en stor forskjell i hvordan jeg føler meg. Det er flott å høre. Hva slags aktiviteter liker du vanligvis? Jeg elsker å jogge i parken. Det er forfriskende og hjelper meg å rense tankene mine. Jogging høres ut som en fantastisk måte å kombinere trening med å nyte naturen. Det er det virkelig. I tillegg hører jeg ofte på musikk eller podkaster mens jeg løper, noe som holder meg motivert. Det høres gøy ut. Jeg burde prøve å jogge også, det kan hjelpe meg å komme inn i en bedre rutine. Definitivt gi den sjanse. Det er en givende opplevelse, både fysisk og mentalt. Jeg starter denne helgen, takk for oppmuntringen. Leksjon 14, en vanskelig situasjon. Det er tøft å ikke kunne gå noe sted på grunn av min brukne ankel. Det må være frustrerende, men det høres ut som du gjør det beste ut av en dårlig situasjon. Ja, jeg har funnet måter å underholde meg selv på hjemme, som å følge med på show. Det er en fin måte å distrahere deg selv på. Har du prøvd noen nye hobbyer? Jeg har begynt å lese mer. Det er utrolig hvor mange bøker jeg har hatt i hyllen min i evigheter. Det er fantastisk. Lesing kan transportere deg til forskjellige verdener, selv mens du sitter fast hjemme. Nøyaktig. Det hjelper meg å glemme skaden min for en stund. Og hvem vet? Du kan finne en ny favorittforfatter i løpet av denne tiden. Det ville vært en fin sølvkant for min situasjon. Leksjon 15, digitale ressurser. Det er fascinerende hvordan e-handelssystemer er avhengige av internett og datamaskiner for sine tjenester. Absolutt. Bekvemmeligheten ved å handle hjemmefra har endret måten vi kjøper ting på. Jeg elsker å kunne bla gjennom utallige produkter med bare noen få klikk. Og det beste er at du kan få tilgang til anmeldelser og sammenligne priser umiddelbart. Ja, det sparer så mye tid sammenlignet med tradisjonell shopping. I tillegg tilbyr mange plattformer eksklusive nettilbud som du ikke finner i butikker. Jeg setter også pris på hvor enkelt det er å returnere varer hvis de ikke oppfyller forventningene. Det er en stor fordel. Netthandel har virkelig revolusjonert forbrukervaner. Jeg kan ikke tenke meg å gå tilbake til å handle på gammeldags måte. Leksjon 16, et historisk glimt. Visste du at i løpet av 1800-tallet sto Storbritannia overfor flere kriger med maoriene? Ja, det er interessant hvordan koloniale konflikter formet historien til begge nasjoner. Disse krigene var viktige for å etablere britisk innflytelse i New Zealand. Absolutt. Det er en kompleks historie fylt med kulturelle interaksjoner og misforståelser. Å lære om det hjelper oss å forstå røttene til mange moderne problemer. Ja, historien har en måte å gjenta seg selv på hvis vi ikke tar hensyn til leksjonene den lærer. Jeg synes det er fascinerende å utforske disse historiske fortellingene og deres virkninger i dag. Historiene og motstandskraft fra begge sider er virkelig inspirerende og verdt å dele. Det er viktig å huske å reflektere over historien mens vi går videre. Leksjon 17, nettbasert læring. Jeg har sett på nettkurs. Coursera virker som en god plattform for teknologikurs. Absolutt. De tilbyr et bredt spekter av fag, noe som gjør det enkelt å finne noe som passer dine behov.
Er det noen andre plattformer du anbefaler for å lære nye ferdigheter? edX og Udacity er også gode alternativer, de leverer kvalitetsinnhold fra toppuniversiteter. Det er nyttig å vite. Jeg vil være sikker på at jeg velger et kurs som virkelig vil være til nytte for meg. Å lese anmeldelser og sjekke kurspensum kan hjelpe deg med å finne riktig passform. Jeg setter pris på hvor tilgjengelig utdanning har blitt gjennom disse plattformene. Det er fantastisk. Du kan lære ditt eget tempo og hjemmefra. Jeg er spent på å dykke inn i noen nye læringsmuligheter. Leksjon 18. Bake med variasjon. Jeg har lagt merke til at bakeformer kommer i forskjellige størrelser og former. Det er ganske imponerende. Absolutt. Å bruke riktig stekepanne kan virkelig påvirke resultatet av oppskriftene dine. Jeg skjønte aldri hvor stor forskjell det gjør før jeg begynte å eksperimentere. Hver form gir unike resultater, for eksempel er en rund form ypperlig til kaker, mens en firkantet er perfekt til brownies. Det er sant. Det er morsomt å utforske alle alternativene som er tilgjengelige innen baking. I tillegg kan det ha de riktige verktøyene heve bakespillet ditt betraktelig. Jeg burde definitivt investere i noen forskjellige typer til kjøkkenet mitt. Du vil ikke angre på det? Variasjonen kan inspirere til nye oppskrifter og teknikker. Jeg gleder meg til å begynne å bake med alle de nye pannene mine. Leksjon 19. Shoppingoppdateringer. Hei, har du handlet i det siste? Ja, jeg var på kjøpesenter i går. Det var litt av en opplevelse. Det høres gøy ut. Fant du noe interessant mens du var der? Det gjorde jeg. Jeg må skaffe meg noen nye klær for den kommende sesongen. Det er flott. Det er alltid hyggelig å friske opp garderoben med nye ting. Absolutt. Jeg ville også sjekke ut litt tilbehør for å fullføre antrekkene mine. Tilbehør kan virkelig forbedre et utseende. Hvilke stiler vurderer du? Jeg tenker på å legge til noen få statementdeler, som dristige øredobber eller en stilig veske. De høres perfekt ut. La oss gå på shopping sammen en gang, det blir gøy. Leksjon 20. En tur i parken. Jeg liker å ta lange turer i parken, det er en så fredelig måte å tilbringe dagen på. Hva med deg? Nyter du også den friske luften og den vakre naturen? Absolutt. I det siste har jeg vært veldig opptatt av fotografering under mine turer. Det er en god idé. Å fange naturens skjønnhet kan gjøre disse turene enda mer givende. Ja. Jeg elsker å finne unike vinkler og detaljer som de fleste kanskje overser. Det må være fantastisk å se tilbake på disse bildene og huske de øyeblikkene. Det er det virkelig. Hvert bilde forteller en historie, og jeg setter pris på disse minnene. Kanskje jeg burde prøve fotografering på min neste tur også? Det burde du. Det legger til et helt nytt lag med nytelse til opplevelsen. Leksjon 21. Tidspunkt for innsjekking. Vanligvis er det rundt 48 til 72 timer før innsjekkingsdatoen du bør fullføre planene dine. Det gir mening. Det er viktig å ha alt på plass før du kommer. Nøyaktig. Det bidrar til å unngå overraskelser i siste liten og sikrer en jevn opplevelse.
Jeg setter pris på den slags organisering, det tar bort mye stress. Sikkert. I tillegg gir meg tid til å planlegge aktiviteter for når jeg kommer dit. Har du noen spesifikke steder du ser frem til å besøke? Definitivt. Det er noen få landemerker jeg har hatt lyst til å utforske lenge. Det høres spennende ut. Planlegging fremover gjør turen enda morsommere. Absolutt. Det handler om å få mest mulig ut av hvert øyeblikk. Leksjon 22, spørsmål og svar. Har du andre spørsmål om prosessen? Ikke for øyeblikket, men hvis jeg gjør det, kan jeg spørre senere. Selvfølgelig. Ta gjerne kontakt når som helst. Jeg er her for å hjelpe. Det setter jeg pris på. Det er trøstende å vite at jeg kan stole på deg. Kommunikasjon er nøkkelen, spesielt når du navigerer etter noe nytt. Absolutt. Det gjør virkelig en forskjell å ha støtte. Og jeg er glad for å være den støtten for deg. Takk. Jeg skal sørge for å ta kontakt hvis noe dukker opp. Høres bra ut. Jeg ser frem til å hjelpe deg videre. Leksjon 23, viktigste handleliste. Ja da, hva trenger du fra butikken? Jeg trenger å få brød, melk, egg og litt frisk frukt til uken. Disse er alle flotte stifter. Har du en favorittbrødtype? Jeg elsker fullkorn, den er næringsrik og smaker fantastisk med alt. Godt valg. Og hva med frukt? Har du noen favoritter? Jeg kan ikke motstå jordbær og bananer, de er perfekte for smoothies. Smoothies er fantastisk. Har du prøvd å tilsette spinat for å øke helsen? Det har jeg ikke, men det høres ut som en god idé. Jeg gir det en sjanse. Jeg er sikker på at du vil elske det. Det er en fin måte å snike noen grønnsaker. Leksjon 24, å bryte ned oppgaver. Har du prøvd å dele opp oppgaver i mindre trinn? Nei, men jeg skal prøve. Kanskje det vil hjelpe meg å håndtere arbeidsmengden min bedre. Det gjør det virkelig. Mindre skritt gjør at alt føles mer håndterbart. Jeg kan se hvordan det vil redusere stress også. Nøyaktig. I tillegg føles det givende å krysse av for hver liten oppgave mens du går. Det høres motiverende ut. Jeg gleder meg til å se hvordan det fungerer for meg. Jeg tror du vil bli positivt overrasket over forskjellen det utgjør. Jeg skal definitivt prøve det denne uken og fortelle deg hvordan det går. Det er ånden. Jeg er spent på å høre om fremgangen din. Leksjon 25, planlegging av treffet vårt. Det fungerer for meg. Når foreslår du at vi møtes? Hva med rundt klokken 14? Passer det deg? Perfekt. Jeg skal sørge for å være der i tide. Stor. Gleder meg til å følge med og nyte dagen. Jeg også. Det er noe spesielt med å tilbringe tid sammen utendørs. Absolutt. Det er alltid forfriskende og inspirerende. Jeg er enig. I tillegg kan vi utforske noen nye steder mens vi er i gang. Det høres ut som en plan.
Jeg gleder meg til å se hva vi finner. Det kommer til å bli en fantastisk dag, jeg kan føle det. Leksjon 26. Kulturelle perspektiver. Hvordan har denne eksponeringen for ulike kulturer påvirket ditt perspektiv? Det har utvidet min forståelse av verden og gjort meg mer åpensinne. Det er fantastisk å høre. Å oppleve mangfold kan være så berikende. Absolutt. Det hjelper å utfordre stereotypier, omfavne forskjeller. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hver kultur har noe unikt å tilby. Ja. Å lære om tradisjoner og skikker har vært øyeåpnende. I tillegg bringer det mennesker sammen på så vakre måter. Nøyaktig. Det fremmer respekt og anerkjennelse for hverandre. Jeg elsker det. Det minner oss om at vi alle er en del av det samme globale fellesskapet. Leksjon 27. Komme seg rundt. Noen tips for å komme seg rundt i byen? Absolutt. Offentlig transport er ofte den enkleste måten å navigere på. Det er sant. Det sparer tid og penger sammenlignet med kjøring. I tillegg får du oppleve byen som en lokal. Nøyaktig. Jeg liker alltid å møte nye mennesker på bussen eller toget. Det er også en fin måte å lære om ulike kulturer på. Ja. Du vet aldri hvem du kan møte og hvilke historier de har. Har du en favorittform for offentlig transport? Jeg tror jeg foretrekker T-banen. Det er raskt og effektivt. Leksjon 28. Innsjekkingsliste. Jeg forstår. Jeg har listen klar for deg ved innsjekking. Takk. Det vil gjøre alt så mye lettere for meg. Selvfølgelig. Jeg vil sikre at du har alt du trenger. Det setter jeg pris på. Det er fint å ha noen så organisert på min side. Det er min glede. Jeg tror på å gjøre prosessen så smidig som mulig. Det er en flott tilnærming. Det hjelper virkelig å redusere all angst. Nøyaktig. Og det lar deg fokusere på å nyte opplevelsen din. Jeg gleder meg. Jeg vet jeg kan stole på deg. Alltid. Jeg skal sørge for at alt er i orden når du kommer. Leksjon 29. Prioritering av oppgaver. Å sette klare prioriteringer høres ut som en solid plan for å håndtere oppgavene våre effektivt. Jeg er helt enig. Det hjelper å fokusere på det som virkelig betyr noe og reduserer overveldelse. Har du allerede begynt å prioritere oppgavene dine på denne måten? Ja, jeg har begynt å liste opp mine daglige oppgaver og rangere dem etter viktighet. Det er en flott tilnærming. Det må føles tilfredsstillende å oppnå de viktigste først. Absolutt. Det gir meg en følelse av prestasjon og holder meg motivert gjennom dagen. I tillegg lar den deg fordele tiden din mer klokt. Nøyaktig. Jeg opplever at jeg er mer produktiv når jeg holder meg til min prioriterte liste. Det gjør virkelig en forskjell. Jeg er inspirert til å prøve denne metoden selv. Leksjon 30. Feiring av høytider. Visste du at 1. juli er Canada Day,
som feirer Kanadas fødsel? Ja. Og interessant nok er 4. juli uavhengighetsdagen i USA, som markerer en annen type feiring. Nøyaktig. Begge høytidene er viktige i sine respektive land. Jeg elsker hvordan hver nasjon har sin unike måte å feire frihet og enhet på. Jeg også. Det er fascinerende å se tradisjonene og begivenhetene som finner sted. Og fyrverkeri er et felles tema i begge feiringene. Absolutt. De lyser opp himmelen og skaper en festlig atmosfære. Jeg liker å delta på parader og fellesskapsarrangementer i disse høytidene. Samme her. Det er en fantastisk mulighet til å få kontakt med venner og familie. Leksjon 31. Tillit til planer. Jeg er sikker på at alt vil gå perfekt til slutt. Det er en flott tankegang å ha. Positivitet kan virkelig påvirke resultatet. Er det noe annet jeg kan hjelpe deg med for å sikre at alt går greit? Faktisk, ja. Jeg kunne trenge litt hjelp med å fullføre detaljene for arrangementet. Jeg hjelper deg gjerne. Hvilke spesifikke detaljer trenger du å jobbe med? Jeg må bekrefte gjestelisten og cateringalternativene for måltidet. La oss takle disse en etter en, og starter med gjestelisten. Høres perfekt ut. Å få det ordnet først vil gjøre alt annet enklere. Absolutt. Når vi har gjestelisten, kan vi planlegge serveringen deretter. Leksjon 32. Historiske refleksjoner. I 1775 begynte de amerikanske nybyggerne å gjøre opprør mot britisk styre. Ja, og i 1776 erklærte amerikanerne sin uavhengighet, noe som var et monumentalt øyeblikk. Det var det virkelig. Den erklæringen la grunnlaget for USA vi kjenner i dag. Motet vist av disse nybyggerne er inspirerende, de kjempet for sin frihet. Absolutt. Det er fascinerende å lære om hvordan disse hendelsene formet historien. Og det er interessant å se hvordan idealene om frihet og demokrati utviklet seg fra det punktet. Ja. Det er et vitnesbyrd om motstandskraften til mennesker som streber etter sine rettigheter. Jeg tror det er viktig å huske disse øyeblikkene i historien når vi feirer vår frihet. Definitivt. Å forstå fortiden vår hjelper oss å sette pris på nåtiden. Leksjon 33. Treningsmål. Hva er planen din for neste uke angående treningsmålene dine? Jeg vil øke treningsbesøkene mine til minst 4 ganger i uken. Det er et solid mål. Konsistens er nøkkelen når det kommer til kondisjon. Nøyaktig. Jeg opplever at det setter spesifikke mål holder meg motivert til å holde fast ved rutinen min. Har du en spesifikk treningsplan i tankene for disse besøkene? Ja, jeg planlegger å blande cardio med styrketrening for å holde ting balansert. Det høres effektivt ut. Å blande det kan forhindre kjedsomhet og jobbe med forskjellige muskelgrupper. Absolutt. Jeg liker også å prøve ut nye timer på treningssenteret fra tid til annen. Det er en fin måte å holde treningsøktene dine spennende og utfordrende.